Det ble kjent før premieren forrige uke at du nå, altså, du har gått gjennom et brudd. Hvordan har det påvirket deg inn mot konkurransen? Vi har hatt fullt fokus på dansen av Gyda, og det har egentlig, det lyktes kjempebra forrige helg. Nå er det jo, hva skal jeg si, prestasjonen på gulvet som kommer og biter oss litt bak, og det er jo litt kjipt da. Men sånn er det jo, vi skulle ha jern. Jeg føler liksom ikke at vi sto og ga high five til kvartenner på bakrommet her, og vi var kjempefornøyd. Har det vært vanskelig å stå i et brudd opp i et sånt sirkus sånn som dette? Vi har egentlig hatt, eller jeg har hatt fullt fokus på dansen, og Gyda har altså laget en koreografi som passer meg og mine, hva skal jeg si da, styrker aller best. Spesielt med pass og doble så følte jeg nesten at jeg var i militær igjen. Det handler om å gå i en karakter, og det følte jeg egentlig at vi fikk jo tilbakemelding på at det har jeg virkelig klart. Kanskje nesten litt for godt, ettersom at jeg trampet litt for hardt i gulvet, og kanskje ikke like smooth og grounded og connecta som man kanskje bør være, men jeg hadde jo... Ja. Sånn er det. Vi er ferdig dansa. Jeg prøvde å takke alle jeg kom på for dansen, og det er egentlig det jeg står, det står jeg hardt ved. Det har vært 100% dans i hodet ditt. 110%.